Hvordan og hvorfor skal jeg fortelle andre om Jesus? Ok, hvorfor? Vi tenker hvorfor først. Hvorfor skal du fortelle andre om Jesus? Altså, på skolen så har dere sikkert hørt masse slags forskjellige rykter, og noen ganger så kan disse ryktene være veldig falske. Og hvis du liksom har, hvis du tilhører en av disse ryktene, så vil du selvfølgelig at verden skal få vite sannheten, ikke sant? Og det er derfor du skal fortelle folk om Jesus. For det er han som er sannheten. Han er sannheten, og han er livet, og alt, ikke sant? Ingen kommer til himmelen uten med han faktisk. Ja, det er utrolig viktig. Altså, hvis du gjør noe slemt mot en kompis, så er det ikke alltid, eller venninne, så er det ikke alltid at jeg tilgir deg, ikke sant? Og dermed så blir det litt dumt. Altså, du blir ikke så veldig glad inni deg. Men så er det sånn at Gud, han sendte sin sønn ned til jorda for at når vi gjør noe galt, så blir vi tilgitt. Det er derfor vi skal fortelle andre om Jesus. Og så, Mikael, vil du ta hvordan vi skal fortelle andre om Jesus? Ja, det har jeg jo sett allerede. Kjøp deg t-skjorte. Eller kjøp deg kors. Kjøp deg noe som hindrer folk inn for at du er kristen. Eller faktisk, så i dag så er det bare å være snill med en som kanskje ikke forventer det. Eller spandere noe på en. Så lurer de på hvorfor jeg gjorde det. Og da er du inne på det med en gang. Da er det bare å kjøre på, og så får du spørsmål, og så hinter du folk med, og så kan det ende med at de blir frelst, at de blir med i kirka, og så videre. Og så, ja. Så kjøp dere et ikon, eller ta oss og gjør en handling som starter det hele. Og det er faktisk veldig smart, fordi det gjorde jeg. Jeg kjøpte meg I am a Christian, ask me why, altså det betyr jeg er kristen, spør meg hvorfor, t-skjorte. Og der fikk jeg hadde en par i gymmen på skolen, og der fikk jeg liksom alle slags spørsmål. Ja, hvorfor er du kristen, Sigrid? Ja, hva er det som gjør kristenlivet ditt så spesielt? Og jeg svarte, og det ga meg en stor sjanse til å fortelle om Jesus. Så, kjøp t-skjorte. Det blir bra. Hei, Timo. Hei. Hvordan og hvorfor skal jeg fortelle andre om Jesus? Jo, for det første, vær positiv og alltid smil. Det er veldig viktig. Jo, kom her. Bra poeng. Ja, det er bra poeng. Vi misser om t-skjort og kors. Ja. Sånn ikone. Jo, ikone, det er armbånd. Armbånd, ja. Og ja. Impuls. Hvis du er armbånd, for eksempel, med impuls, så kommer jo folk til å spørre, hvorfor har du det på deg? Hva er det for noe? Men kan du forklare om det, jo? Men altså, du kan bruke gjerningene dine. Du kan spandere noe på noen, du kan vise smil til en som er leise, eller du kan gjøre noe positivt med en som kanskje tider seg greit. Det er en god måte å spørre. Altså, når du er kommet såpass langt at vennene dine er trygge på de tro, liksom at du selv er trygg på de tro, så kan du begynne med å altså, si Gud velsigne deg til noen, eller Jesus elsker deg, for hvis de har en tro da, så kan faktisk det løfte de opp. Men det må du føle selv.